Hallo alle sammen, velkommen til en ny Markedspuls. Navnet mitt er Mats Johansen, og med meg har jeg med, som alltid, når vi er sammen i hvert fall, Roger Berntsen. Ja, eller Buffett Junior, som du liker å kalle det. Jeg liker å kalle meg selv. Ja, det er riktig. Ja, november snart ferdig, som du var inne på litt før sending her. Det har vært en veldig bra måned internasjonalt. Absolutt. Sånn halvveis i Norge, helt greit i hvert fall, mens veldig, veldig bra i USA spesielt. Ja, vi kom jo for flere dager på rad med oppgang, men så har vi jo hatt 4 uker på rad med oppgang. Det er jo viktig just, å sette det i kontekst. Altså, oktober måned var jo tilsvarende begredelig. Mm. Men i alle fall, summe summarum, så er stemningen relativt god, vil jeg si. Mm. Det har vært september var bra, oktober elendig, og november kjempebra, ja. Desember elendig igjen. Ja, vi får se. Ja, vi får nå, nå er vi nettopp ferdig med hva vi kaller for, det er Black Friday, er vi undergjort. Nå er vi på Cyber Monday. Så nå, det der salget, det går endeløst. Så, ikke i aksjemarkedet dog da, men alle andre steder. Men Roger, vi skal snakke litt om denne, er det lov å si, farsen, OpenAI-farsen, eller i hvert fall det som har skjedd der, med Sam Altman som var ute av OpenAI, men er inne igjen i OpenAI nå. Vi skal prate litt om Nvidia, og så avslutter vi med litt OPEC-snakkerier. Så vi kan jo bare kjøre i gang. Jeg satt jo her i forrige uke og pratet om at det hadde vært en intens maktkamp. Sam Altman ble da avsatt, grunnet påstått uærlighet overfor ledelse og styr og stell i OpenAI, som endte med at han resignet fra styret, og så ble han ansatt i Microsoft. Men nå har det skjedd noe annet igjen. Nå må du ta oss igjennom, du som har følt virkelig godt med her, for det er godt, hva skal jeg til å si, forbi kanskje en og en hver hva som har skjedd sånn ordentlig. Og da er det viktig å ta et steg tilbake. OpenAI, hva er det? Det er kanskje verdens hotteste selskap for tiden. Det er selskapet som har utviklet ChatGPT, som hele verden har blitt, kanskje allerede tatt i bruk. Det ble lansert for et år siden. En av hovedbackerne i OpenAI, det er Microsoft. Så de eier vel 49% av den kommersielle delen av OpenAI. Og Sam Altman er jo da sjef, eller frontfigur, for OpenAI. Hva som har skjedd i kulissene, det vet vi vel egentlig ikke. Men i alle fall så er det jo sånn at styret ga en fyken. Mm. Og det er jo helt voldsomt. Og da ble det jo litt sånn panikk. Jeg tror Microsoft-kursen, som har en tett relasjon til OpenAI, jeg tror den falt 1-2% på den nyheten. Men sjefen i Microsoft, det er jo Satya Nadella, han ordnet jo det meste på veldig få dager. Først så sa han det at Sam Altman pluss, kan komme til Microsoft. Og da ble det jo litt sånn vei i vellinga. Hva skjer da med OpenAI og ChatGPT? Så summa summarum så har styret blitt byttet ut, eller endret, i OpenAI. Og da er plutselig Sam Altman back in business. Og selskapet går vel sin vante gang fremover nå. Mm. Og da er liksom alt ordnet oppi på en uke, så det var veldig effektivt. Men det er viktig å dvele med situasjonen. Og vi kan jo som relatere til det at hvordan du som investor skal oppføre deg, det er viktig å oppføre seg rasjonelt. Måten du oppfører deg rasjonelt er jo det at du må jo ha forventninger til noe. Sånn at når det tilsynelatende ble stor uro i OpenAI, så må du se på OpenAI sin utvikling. Et selskap som gått ifra null til å bli verdt, 50, 60, 70, 80 milliarder dollar på kort tid. Det er det hotteste selskapet på kloden. Og det er jo klart at den organisasjonen, hvordan den blir strukken, rett og slett. Og da er det jo selvfølgelig, da kommer vi tilbake til at det blir et strekk i det vi kaller for governance også. De har ikke klart å innføre de riktige styringsreglene. Sånn at når vi summerer opp, så er det kanskje ikke så overraskende at det ble sånn. Men så er det en annen ting, er det at så lenge Microsoft er involvert, så har jo de da tydeligvis kontroll på governance og fått det tilbake på spor igjen. Ja, fordi det jeg tror det har vært, da, i hvert fall av det lille jeg har lest og skjønt, er at det er jo to selskaper. Du har det
non-profit-selskapet, eller kall det idé-tenketanken, eller arbeidssentrumet, som liksom er der styret kommer fra. Det er den non-profit-delen av OpenAI som har hatt disse tenkerne og grunnleggerne overfor dette med... Og det er det viktig å presisere. Det er Elon Musk var jo med fra starten av. Ja, blant annet han, og Sam Altman og med flere. Og så har man hatt et kommersielt selskap der man har hentet penger og drevet veksten til å utvikle disse kunstig intelligensmotorene. Da. Og der har jo Microsoft vært inne med 49% eierandel, som du sier. Så det er jo lett å tenke seg i hvert fall at det har vært en konflikt med det kommersielle beinet med det, kallet det filosofiske beinet. Og så har det kulminert ut i at styret har valgt å sparke Altman, og så har de skjønt at det var kanskje hele ideen bak det, og litt sånn som Elon Musk er for Tesla, at det blir en sånn galionsfigur for alt. Og så har man på et eller annet vis da kommet tilbake igjen til start, og så forhåpentligvis, uten at for mange av disse OpenAI ansatte har forsvunnet, for det også var jo også en case nå i forrige uke at Salesforce og alle de store, tunge teknologiselskapene, LinkedIn og så videre, de var jo veldig på disse OpenAI-ingeniørene og tilbydde jo voldsomme lønninger, og det var ikke en måte på til benefits man skulle få, så det er også interessant å se hvor mange de faktisk mister, da. For enkelte har kanskje sagt ja til tilbudet, jeg vet ikke. Det tror ikke jeg. La det være sagt, siden de gikk så fort, ja. men det var interessant dynamikk. Men det har skjedd, i hvert fall i det spillet der, så har det skjedd en del, og det er klart hvis du, vet ikke om det gjelder deg eller meg, men hvis det skulle skjedd et eller annet sted, for eksempel i Nordnet eller et annet selskap, og du får tilbud fra en annen konkurrerende, en konkurrerende part med dobbel lønn eller enda bedre benefits, så er det klart at det kan jo skape noen sånne kulturelle triggere da, jeg vet ikke. Ja, bortsett for at jeg tror det er så mye sånn ideologi også i de som jobber der. Det kan godt være. Jeg prøver bare å tenke liksom business-wise. Altså, mange er jo styrt av penger sånn sett, men ja, det kan jo skje. Men det blir i hvert fall interessant å se. Det var jo en digresjon da, men det blir interessant å se. Siden du nevner det, så kan jeg jo bare si det i alle fall når han har uttalt seg Sam Altman, eller hans kallespas, Elon Musk, så sier du bare Elon, men han har jo fått like heftig standing, altså for du sier bare Sam. Mm-hmm. Men han har jo gitt uttrykk for dette her, det er non-profit, altså dette her er ikke for å berike seg selv eller tjene mye, det er en sånn idé om å bidra med et produkt eller en tjeneste som gjør verden et hakk bedre. Så det er ikke sikkert at det er så mye penger involvert i de spørsmålene, men det er mer sånn ideologisk. Mm. Og som du er inne på, det har gått litt for fort, og så har det vært en non-profit-bit der, og så for å få den non-profit-biten til å komme sitt produkt, så er de nødt til å ha en kommersiell bit, fordi at Microsoft, altså hele ChatGPT, kjøres jo på en supercomputer hos Microsoft, altså i Azure, altså i skytjenesten til, til Microsoft. Og, så de er jo avhengig av hverandre, og da er du nødt til å finne en eller annen minnelig løsning. Så, og den minnelige løsningen ser jo da til syvende og sist ut til at Microsoft og de som jobber der har vunnet fram, og styret har nå byttet ut eller har kommet inn medlemmer som gjør at det blir litt mer stabilt governance-messig. Men tror du at det kunne vært noen kompromisser i forhold til Microsoft også, altså i forhold til den twisten her? Nei, altså, men tror du vi vil se noe spesielt etter dette her, i forhold til om det har blitt noen kompromisser for at han skal tilbake til OpenAI fra Microsoft, etc. Det er ingen som har signet for Microsoft. Det var bare en eller annen, et offer. Altså, det var en mulighet, gitt at ikke det ble planen av, var vel det som ble enden på viset også. Mm-hmm. Men det forteller litt om bare egentlig posisjonen til Microsoft. At de er avhengige av hverandre, og hvis de ikke hadde gått, ja, så hadde vel Sam Altman pluss 400-500 stykk av 700 ansatte i OpenAI, de hadde vel landet hos Microsoft, og da var det noen som spekulerte i dette, det var jo tidenes takeover, uten at du måtte ha noen scrutiny fra konkurransemyndigheter og sånt. Ja. Men nok en gang, hvis vi summerer opp den siste uka eller to, så det er bare at det har gått for fort i svingene, sånn at de har ikke klart å holde tritt i forhold til governance og hvordan du styrer selskapet. Og da må det være en profesjonalitet både i alle ledd, styr og stell, og kanskje det blir det fremover. Da ruller vi over til de som selger utstyr til gullgraverne, altså nemlig Nvidia og kortprodusenten.
Det er jo et av dine større selskaper, eller et av de selskapene du har framsnakket lenge nå, Roger, med god grunn. De leverte jo tall i forrige uke, og de leverer jo fortsatt skyhøyt over analytikernes sine forventninger. Kort fortalt så er jo etterspørselen etter microchips mye høyere enn det tilbudet er. Og de tjente litt over 4 dollar per aksje, som var ganske mye høyere enn ventet på 3,37 dollar per aksje. Og inntektene har økt med 206% over år over år. Og så et sitat fra kvartalsrapporten her, så står det: GPU demand continues to outpace supply as Gen AI adoption broadens across industry verticals. Altså at AI da integreres i alle mulige vertikaler i bedrifter, det, på godt norsk. Og det er fordi at, sånn som det fremstår nå, et hvert selskap som har et produkt eller tjeneste, de kan på et eller annet vis øke kvaliteten på produkt og tjeneste med å integrere AI. Og det er jo noe selvfølgelig Nvidia profiterer på. Jeg har jo sagt det at jeg prøver også å gi et bilde på det. Jeg føler meg relativt belest. Jeg har vært borte i mange selskaper, mange forretninger, mange selskaper som har vært i veldig, veldig, skal vi kalle det, monopolistiske posisjoner. Kanskje det noe av det drøyeste har jo vært back in days med Rockefeller. Altså, du tenker på Standard Oil. Men Nvidia, altså hvis du skal drive noe innenfor AI, så har du nødt til å ha en relasjon til et selskap, altså Nvidia. Uansett om du driver den ene eller den andre. Til og med kanskje pølsekjappa på hjørnet må ha en relasjon til Nvidia. Og det tror jeg ikke har skjedd i historien. Sånn at analytikerne har jo kanskje vært litt på etterskudd i forhold til det som har vært markedets forventning eller til selskapet. Og da har du selvfølgelig blitt ekstremt stivt priser. Det prises du over 1000 milliarder dollar, var det ikke? 1200 milliarder dollar. Var oppe i 1500 milliarder. Det som skiller Nvidia for et annet, altså det er mange som sier at det er overpriser. Ikke vel, det kan bare gå rett av skogen. Men da er det viktig ikke sammenligne det med et selskap som har en idé om å tjene penger eller få en cashflow først om 20-30 år, som mest sannsynlig aldri kommer. De ryker jo. I for Nvidias tilfelle så er det er inntekter inn ifra, for hver dag som går, så får de inn inntekter for det salget de leverer. Sånn at de blir jo det risker for hver dag som går. Og det er kanskje derfor selskapet holder seg litt oppå. Men for all del, de er veldig avhengige at ikke det blir en disrupsjon i de sin verdikjede. Fordi at det er jo stor geopolitisk usikkerhet der ute. Altså, de er avhengige av Taiwan semiconductor for å kunne levere, blant annet. Så de, jeg sier ikke de står i spagaten, men de balanserer med å være veldig diplomatiske som selskap, som organisasjon, og topplederen her, Jensen Huang, er jo det. Han er jo ekstremt diplomatisk. Så, og de sa vel også under forbindelse med kvartalspresentasjonen det at det blir betydelig mindre salg til Kina, som er faktisk en solid chunk av deres earnings, altså salg til Kina. Men de sier det at det fra bortfallet var salg til Kina på grunn av det amerikanske myndigheter sier de får ikke lov til å selge toppmodellene. Når vi snakker om GPU, skjermkortene fra Nvidia, så sier de at det kommer til å bli erstattet fra andre selskaper. Sånn at, og det er jo helt vilt, altså. Men selskapet var vel oppe i over 500 dollar aksjen, på tallene. Nå tror jeg de har kommet ned til kanskje 480-470. Sånn at, ja, og der står vi. Ja. Men uansett så er det at de leverer et produkt som kanskje mest sannsynlig gjør verden til et bedre sted. Og det er ikke et dårlig utgangspunkt. Det er ikke bare det, nei. Det er bra. Yes, fra noe nytt og tech og spennende og alle sånne type ting som du er glad i, til noe som jeg kanskje er mer glad i, olje. Og litt sånne type ting. Det står litt feil i plansjen her, men det er oljeprisen, for de som følger oss på Spotify eller YouTube, så ser man at den bikka under 80 dollar fatet i dag tidlig, når denne plansjen ble hentet ut. Den er vel kanskje litt over igjen nå. Men dette kulminerer jo i dette utsatte OPEC-møtet, som egentlig skulle være i forrige uke, vel? Som da ble utsatt noen dager. Og det har jo skapt en del furore i markedet. Litt av kjernen til problemet nå er jo at i hvert fall av de som er utenfor kartellet, sier jo at Saudi begynner å bli litt lei at de står i bresjen for kuttene, og at de andre plusslandene, altså
de andre emiratene og så videre, alle de andre som er med i alliansen, er nødt til å bidra på kuttene for å stabilisere prisen, fordi Saudi begynner nå å bli kall det mett, for de produserer vel nå per i dag rundt 9 millioner fat. Okay. Ja. Og har stått for brorparten av disse kuttene selv. Og det gjør jo da at de på mange måter stabiliserer prisen med å kunne produsere mindre, mens de andre kall det flyter på det da. Og det tror jeg er det som har vært mye av, i hvert fall spekulasjoner rundt det, så vet man jo aldri inne i kartellet, det får man jo nærmere vite etter hvert når disse møtene når dette møtet kommer, men det er i hvert fall det som er kjernen utifra det som er rundt da. Og så vet man jo selvfølgelig aldri, men... Men hvis vi ser på, for de som følger oss på YouTube, kan jeg se av grafen som du viser her, altså oljeprisen droppet brått, altså. Han var nede i $76 fatet. På den nyheten om at det blir utsatt for, historisk sett ved utsettelse, så har det vært interne problemer. Altså, de er ikke klart å bli enige om noe. Det skal vi bare forskyte inn, Roger. Den dagen var litt spesiell også, for okay. Det var en del opsjoner til forfall, så en del tekniske ting i papirmarkedet bidro også til... En eskalering av prisen ned. Selvfølgelig, nyheten var absolutt utløsende den, men det var også en del tekniske faktorer i tillegg, bare for å skyte inn det. Ja, men i alle fall så kommer det til å være tema denne uka, så følg med. 30. Da kommer beslutninger. Skal de holde kuttene der de er, eller holde produksjonen der de er, eller skal de kutte mer, eller er det noen som skal få lov til å produsere mer? Ellers så vet vi jo det at i USA, det produseres det for fullt, så ja. USA er den største oljeprodusenten. Dynamikken, hvis du sa fra OPEC's opprinnelse og frem til i dag, så har jo dynamikken i oljemarkedet endret seg vesentlig, fordi at USA har plutselig blitt en stor spiller og blitt netto eksportør. Og det gjør jo at mest sannsynlig at USA, i alle fall, de kan kjøre en litt annen type utenrikspolitikk, vel vite med at de er selvforsynt i worst case. Men jeg vil jo fremheve det at, ikke glem at Saudi-Arabia, de startet prosessen med å diversifisere seg selv, altså. Det betyr at de har solgt ut, er det 5-6% av Saudi-Aramco, og investert på samme måte som det norske oljefondet gjør. Og det gjør jo at de har tatt et valg som på godt og vondt gjør at de må kommentere til det. Sånn at jeg tror de er litt interessert i at verdensøkonomien og alt skal liksom holdes litt i sjakk. Ja. Og så skal vi ikke glemme at det er stor geopolitisk økte spenninger i Midtøsten på grunn av Israel og Hamas. Ja, og ikke minst forhold til USA, som har blitt litt mer tilpisset nå etter at Biden kom inn i stolen. I hvert fall det de sier av disse professorene og sånne ting som har greie på det, i hvert fall av det jeg har lest. Og en annen ting som jeg kom til å tenke på også, er jo, det er jo litt spiltur i her også, det vet jeg at du er glad i, men fordi mange snakker nå om hvis Saudi kutter enda mer for seg selv, så er kanskje det også negativt, for da ser de kanskje noe at etterspørselen etter hvert begynner å bli dårligere fremover i tid, som gjør at de må tilpasse prisen. Så hvis vi, det kan jo være at hvis de kutter nå, så kan det også vise svakhet, who knows. Så det også er jo et sånn interessant spill her i forhold til hva gjør de og hvorfor gjør de det. Vi hadde besøk av Tor Svelland under Investorkvelden i Oslo her forleden. Kan vi henvise til å ligge ut på YouTube-kanalen vår. Og han tog jo frem dette her dynamikken mellom at USA egentlig burde øke sine strategiske reserver når oljeprisen er lav. Og kanskje det er det de gjør for å balansere det derne, eller diplomatiske ties mellom Saudi og USA. Det kan godt være at det er jo enden på visa. At det skjer noe på kammerset her om at... Ja, for det som skjedde i hvert fall, det var vel det Hans Velland sa også, det var vel det at han godeste Mohammed bin Salman, som er da kronprinsen der nede i Saudi-Arabia, og Joe Biden hadde et møte der det ble en sånn relativt, om det ble en muntlig avtale eller en håndtrykkavtale, jeg er usikker på, at han skulle kjøpe olje på 70-tallet for å fylle opp sin strategiske lager. Det gjorde han ikke. Og det gjorde visst nok den saudi-arabiske kronprinsen litt forbanna, og så kutta de videre i oljeproduksjonen sin, noe som førte prisen opp igjen da. Ja, og på grunn av geopolitiske situasjonen i Midtøsten, hvem vet, kanskje det ordner seg likevel, og at alle involverte parter finner en løsning som gjør at oljeprisen kan balanseres, sørge for at inflasjonspresset verden over og klarer å komme videre ned, og alle kommer bedre ut av det. Hvem vet? Vi satser på det. Ellers vil jeg bare fremheve det at Tor Svelland, det er få om noen
i Norge som har mer kontroll på råvaremarkedet og hvordan strømmen går. Han har jobbet i Goldman Sachs, han har vært toppsjef for Fredriksen i et år i C-Tankers, han har jobbet i Trafigura, driver eget hedgefond med flere milliarder forvaltning, var ikke det? Så han har et nettverk utenpå de fleste andre her i Norge, så anbefaler alle å høre den podcasten eller det webintervjuet som også ligger på YouTube. Så med det så tror jeg vi bare sier takk for i dag, Roger, og så snakkes vi igjen neste uke. Ha det bra! Markedspuls skal anses som markedsføringsmateriell, og innholdet må på ingen måte oppfattes som en investeringsanbefaling. Sendingen er kun ment til informasjonsformål og generell spareveiledning. Nordnet tar ikke ansvar for eventuelle tap som måtte oppstå ved bruk av informasjonen i Markedspuls. Jeg og Roger som Nordnets talspersoner kan ha eierinteresse i selskapene som omtales i sendingen. Dere kan til enhver tid se våre innehav av aksjer, obligasjoner og andre derivater på Shareville, der kallenavnet er Mats Nordnet eller Bull Berntsen.